I'm standing on a bridge, I'm waiting in the dark. I thought that you'd be here by now. There's nothing but the rain, no footsteps on the ground. I'm listening, but there is no sound. Isn't anyone trying to find me? Won't somebody please take me home? It's a damn cold night, trying to figure out. Searching for a face. Is anybody here? I know. 'Cause nothing's going right, and everything's a mess, and no one likes to be alone. Isn't anyone trying to find me? Want somebody. Er du stolt, Lene? Ja, veldig, veldig stolt. Tusen takk, det var utrolig fint. Altså. Jeg synes det fine kvaliteter i begge to, og det close call, det tror jeg det gjennom hele kvelden. Den type sensualitet i Silje Kristins stemme, som jeg kanskje hadde gått for, men det en sånn tambour på en måte i stemmen din, Anette, som veldig, veldig flott også. Jeg synes dette var veldig, veldig bra, ja. Og dere tar meg med en gang inn i deres verden, og det veldig gøy å være med på det. Hvem ville du tatt med deg da, Martin? Jeg må si Silje Kristin. Jeg synes du ser tankefull ut, ja, Lene. Altså, dere har jo veldig forskjellige stemmer. Så Anette, du har jo et veldig sånn særpreg. Det har du virkelig. En sånn skjørhet og sårhet som veldig, veldig fin. Og Silje, du har en utrolig sånn dybde i stemmen som jeg liker veldig, veldig godt. Hvem tar du med deg videre? Det jo to... Jeg tror med tanke på fremover og videre, og det jeg kanskje ser for meg, så blir valget mitt... Silje. Silje Kristin. Gratulerer.
Og det betyr at Anette nå kan stjeles. Jeg har lært veldig mye. Det jeg hadde gledet meg veldig til, det var å gjøre mine låter. Nei, men det er jo altså 300 mentorer her som faktisk fortsatt har muligheten til å stjele deg, da. Har du mye på lager, eller? Ja, jeg har en del låter. Lykke til videre. Tusen takk. Anette, mine damer og herrer.